Nå skal vi ut på øyene ut forbi Kristiansand her og se om det er flere av villsauene som har fått lam. Vi sauer på flere øyene til kommunen her, og det er for å få tilbake den gamle kystkulturlandskapet. For det er god tid nå i 50-60 år, og nå er det utrolig mye kratt og mange plasser helt utilgjengelig. I tillegg så er det mye flott, og det skyldes også at det er nødvendig mye bondevegetasjon. Og når dyrene holder på å beite på dette her gjennom flere år, så vil det jo flott problem forsvinne. Villsauen er en gammel primitiv rase som faktisk er holdt langs kysten her i Norge helt tilbake til vikingtida, og kanskje enda lenger tilbake enn det. Nå er det midt i lemminga, så da er jeg ute sånn andre tre hver dag og ser til dyrene. Og samtidig så merker de, skriver opp hvis det er noen som ikke er fermerket og sånn, så holder de god kontroll, og samtidig så behandler de for flott, eller et flott middel på, sånn at de ikke skal bli helt oppspist av dem. Av sauer så er det vel en 45 som skal lemme nå. Og så er det en 16-17 geiter som skal kje. Så totalt og alt i alt så er det vel en 85 stykk. Så er den flott. Den her er to da, så blir det alltid verre inni. Se her. Så mange flottere kommer alt. Bare inni her så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sånn. Fort gjort. Så skal vi skrive opp hvem du er. Det er vill sau eller utgang og sau. Så det er en primitiv sauerase som er brukt helt tilbake til vikingtida. Som er en vestlandssau. Og der har den gått sånn som dette her. Hele året. Det var en naturlig selektering, så da vil jeg jo si at de blir sterkere som klarer seg. De som ikke klarer klima godt nok og ikke klarer de vinterbeid som er, de faller ifra. Og derfor er det en sau som klarer seg så godt selv uten at den trenger hjelp i lemminga og fellops. Så den får lammene er små, men gjør en utrolig god jobb i forhold til beiting. Og så er det jo trivelig når det er dyr ut på øya. De gjør jo mye godt for vilt ellers, for de gror ikke til sånn. For hekking og de kan være opp til hare og sånn, så er det godt med å få beita ned, sånn at det blir godt næringsrikt beit som kommer opp igjen. Det er et fint tvillingpar. Grunnen til at jeg driver med sau og geit ut på øynene her, det er at det er en kombinasjon med det å gå og se til dyrene, stelle med dem. Det er utrolig trivelig, særlig på vinterhalvåret, ikke det er så mye folk ellers. Det er balsam for sjela. I tillegg til at jeg driver med geit og hund. Og det er en stor utfordring å drive med geit og hund på vill sau, for de må takle det på en spesiell måte. Så en kombinasjon der, at bikkjene er med ut hver eneste gang, og holder på å jobbe med dyrene og styre og stelle her, og ser på å følge med på resten av livet her ute i skjærgården, det er noe som er stort, rett og slett.